Hei på deg, og hjertelig velkommen til denne informasjonsvideoen i IKT PedMOOC for uke 16. Hei, velkomne. For det første så vil vi beklage alle problem med Canvas, hva som gjelder peer-to-peer-oppgaven, altså vurderingen. Det har vært en del tekniske problem, men framfor alt spille inn video og spare vurderingen. Vi er i kontakt med supporten just nu. Och det har fått en vad var det du kallade för högre det har blivit uppgraderat till ett högre nivå eskalerat I systemet så vi hoppas att vi snart har en lösning till det. Så vi kommer att hålla er informerade om hur statusen är så följ med I Facebookgruppen. Jag kommer att posta det så fort vi har fått en lösning från Canvas. Än så länge kan vi bara be er att ha lite tålamod. Lasta om på sidan ifall det svara knappen försvinner. Och använda den här workarounden att ni spelar in mediekommentaren I en extern med externt program alltså med till exempel Screencast-O-Matic eller med kameraappen I Windows 10 och sen lasta upp det som en mediekommentar istället för att spela in I Canvas direkt. Så är det 24 studenter som levererade ny utsatt examen I sammansatta texter den 21 april. Vit da at det tar opp til 3 uker før sensuren faller på dette her, og den vil som vanlig være tilgjengelig på StudentWeb. Så nærmer vi oss slutten av modul 6, og da er det bare en modul igjen. Det Flipped Classroom-modulen, og da endelig eksamensinnlevering som 26. mai. Nå vil jeg gi et par tips til dere I forhold til eksamensoppgaven, I Flipped Classroom. Det først og fremst en eksamensoppgave. En del studenter blir litt forvirret og tenker at ja, men det jo et undervisningsopplegg, og det skal være sånn og sånn I forhold til at det et undervisningsopplegg. Men det først og fremst en eksamensoppgave. Så I en vanlig situasjon så ville du sikkert brukt videoer og ressurser som andre hadde laget, men I denne sammenhengen her, som det står uthevet her, I oppgaven, videoene som brukes skal være egenprodusert. Det selvfølgelig kunstig når det hadde funnet en veldig fin video på YouTube, og så kan du ikke bruke den, og må lage den selv. Men det fordi at vi har også vurderingskriterier der vi ser på din evne til å lage gode undervisningsvideoer som en del av denne eksamensoppgaven. Så får jeg ofte spørsmål om tid. Hvor lang tid kan jeg bruke på å besvare den oppgaven? Og det står I oppgaven 3 timer pluss lekser. Og det varierer jo stort hvor mye lekser man har I skolen, I forskjellige alderstrinn og skoler. Så en regel vi kan si at selve undervisningsopplegget med lekser må ikke være så veldig mye mer enn 4-5 timer. Hur är det om jag vill laga mer för jag känner okej, det här behöver jag för att verkligen kunna genomföra mitt upplägg? Ja, då är det I hvert fall superviktigt att argumentera för det I reflektionsvideon din. Det täller inte något positivt I för karaktären din att du lager ett mycket större upplägg. Jeg ikke sikker at sensor blir så veldig fornøyd hvis han må se på et veldig, veldig stort undervisningsopplegg. Men det, jeg kan I hvert fall si det ikke sånn at du blir ikke trukket for det, at du lager et større undervisningsopplegg hvis du husker på å argumentere for det I refleksjonsvideoen. Det som ofte det at sensor sitter med følelsen at dette her, dette var ikke stor nok besvarelse. Jeg tror det et større problem enn at du lager for stort. Okay. Og kvaliteten det som viktig også. Kvaliteten selvfølgelig det som viktig. Jeg må si at jeg rettet denne eksamen I fjor, og hvis jeg skal komme med et super anbefaling til dere, det å lese denne oppgaven veldig godt, og spesielt vurderingskriteriene. Vurderingskriteriene alfa og omega I forhold til hvordan sensor ser på oppgaven din. Jeg vil komme med et så sterkt tips faktisk, at dere her ser dere at vi har vurderingskriteriene. Jeg ville lagd en liten film per vurderingskriterie. Og erfaringen fra når jeg så på eksamensbesvarelser I 2016, så var det sånn at de som hadde lagd filmen I mange korte klipp, og satte sammen til en film på like under 10 minutter, de fikk ofte et mye bedre resultat, og dermed også da bedre karakter, enn de som hadde spilt inn den 10 minutters refleksjonsvideoen I en lang
en monoton tale der man sitter med talking head i ene hjørnet og snakker og forklarer. Ja, jeg tror når man deler opp det så får man verkligen fokusera på vad det jag ska säga här om exakt det här kriteriet istället för man bara prata på. Detta är ju en slags muntlig examen. Og hvis du sitter og snakker inn hele eksamen din sammenhengende ett klipp, så blir det jo som en reell muntlig eksamen, men her kan du jo jukse, du kan klippe til, ta vekk dårlige ting, gjøre det på nytt igjen, og så du har en mye mer all-right muntlig eksamenssituasjon. Da. Du har tatt vekk stresset, du har tatt vekk dagsformen, og du kan klippe vekk alle feil svar når du eventuelt gjør det. Så lag korte, konsise videoer og svar på ett og ett av vurderingskriteriene. Nå vet ikke jeg hvordan årets sensorer kommer til å jobbe, men jeg satt rett og slett sånn at jeg satt på hvert vurderingskriterie, så satt jeg en sånn liten minikarakter på hvert vurderingskriterie, og selvfølgelig er det viktig at alle vurderingskriteriene er oppfylt i oppgaven din. Og når du lager de små klippene, tenk på å sette ihop dem til en film i slutendet. Ja. Altså ikke levere, var det 8 små filmer, en stor film. En stor film selvfølgelig, og ha en god plan i det, et godt design på filmen, at det føles naturlig. Så har vi ofte problemer med linker som blir levert til eksamen. Altså enten så må du jo levere... Du skal levere undervisningsopplegget, som det står her. Du skal levere link til undervisningsopplegget, og du skal levere refleksjonsvideoen, som ikke får lov til å være 10 minutter og 1 sekund. Den får lov til å være 10 minutter eller kortere. Det er fordi at alle studenter skal behandles likt. Men deler opp i mange korte klipp, så kan dette tilsvare omtrent hva du hadde skrevet på 20 A4 sider i en refleksjonsnotat som skulle eventuelt leveres. Hvis du snakker like raskt som jeg gjør på denne videoen da. Så dette med linker, lever det til en venn, gjerne en som ikke jobber i samme institusjon som deg selv, og se at den andre faktisk kan få åpnet linken. Eventuelt så kontakter du helpdesk, og så sjekker helpdesk for deg at dette faktisk fungerer. Men da er det godt tips, vær tidlig ute i god tid før 26. mai. Da dette skal være levert. Et annet alternativ om du vil teste om dine linker fungerer, det er å åpne din side i et inkognito-fønster. Skal vi vise hva man gjør? Vi gjør det fort og gærlig her. Vi går, dette er i Chrome da. Så går jeg her bort på de tre prikkene, og så går jeg på inkognito-vindu. Og da blir det mye svartere. Og da kan man vime inn linken der, og da blir det som om forhåndsinnstilte passord og sånne ting ikke er inne. Å dobbeltsjekke en eksamensinlevering kan nok kanskje være lurt å ta flere, det er ganske viktig. Og til slutt i en eksamensinnlevering for absolutt hele kurset vårt, så er det jo sånn at pass på, gå og titt igjennom med god tid før 26. mai, at alle multiple choice-oppgavene er bestått med i hvert fall 80%, at alle peer review-oppgaver er godkjent, at egenvurderingen er levert, at klasseledelseoppgaven OneNoten er levert. I fjor så var det noen som liksom glemte en multiple choice, og da har vi ikke lov til å la deg bestå, for eksamensmappe 1, der skal alle komponenter være bestått, og så er det eksamensmappe 2 som er sammensatte tekster, og så er det nå eksamensmappe 3 som er flip classroom-oppgaven. Vi får ofte spørsmål om dette her med karakterer. Og da er det sånn at karaktersystemet på høyskolenivå er egentlig ganske snill i forhold til studenten. Så hvis du fikk se på sammensatte tekstereksamen, og nå får B, så blir den endelige eksamenskarakteren din på hele IKT PEDMOOC blir B. Så tvilen kommer studenten til gode. Fikk du B på sammensatte tekster, og D på Flip Classroom, ja, da blir din endelige karakter C. Så for å si noe positivt også, hvis dere er noe i nærheten av forrige kull, så var gjennomsnittskarakteren på Flip Classroom-eksamen en karakter bedre for i gjennomsnitt alle studentene enn hva den var på sammensatte tekster. Det er bra. Så da ønsker vi dere lykke til med eksamensoppgaven i Flip Classroom. Still spørsmål på Canvas, vi skal svare etter beste evne. Lykke til! Ha det godt!